Det er vanskelig å trappe ned og slutte med beroligende legemidler som for eksempel Valium eller Sobril. Plagene som oppstår når man trapper ned, ligner gjerne grunnen til at man startet. Derfor så ender nedtrappingen med å mislykkes eller med tilbakefall. Og vi har i dag ingen legemidler som hjelper når man skal trappe ned. De siste årene så har kjærlighetshormonet oksytocin blitt foreslått som et mulig behandlingsalternativ. Oksytocin kan dempe angst og regulere områder i hjernen som er knyttet til avhengighet. Vi vil derfor undersøke om oksytocin nesespray kan dempe abstinensplager når man trapper ned beroligende legemidler. Og det gjør vi ved å inkludere 60 pasienter som enten får oksytocin nesespray eller saltvann nesespray under nedtrappingen. Og hverken vi eller pasientene vet hvilken nesespray de får. Pasientene fyller ut spørreskjema daglig for å rapportere abstinensplagene sine. Og så kan vi sammenligne gruppen i etterkant. Oksytocin er kjærlighet- og tilknytningshormonet, og det skilles ut når vi er sosial, når vi koser oss, og det gjør at vi føler oss avslappet og bra. Og pasientene er jo ganske overbevist om hva de får, selv om de ikke vet det. Ja, altså den studien her er jo blinde, det vil si at det er ingen som får vite hvilken type spray de får. Det kan være saltvann, eller det kan være hormonet. Men de pasientene som mener at de får hormoner, de er helt overbevist om at det her har hjulpet dem i avrusningen. Mm. De sier at de føler seg roligere og at de sover bedre. Og så er det dessverre sånn at vi kan ikke si så mye om resultatene enda, men vi ser at måten vi trapper ned benzodiazepiner på samsvarer med tidligere studier. Og vi ser at det er krevende for pasientene, og det er viktig å gjøre forskning på akkurat det her. Det er et nytt fagfelt hvor det er gjort veldig lite forskning allerede. Så det å være med å utvikle fagfeltet er veldig spennende både for oss og for pasientene. Ja, og det sier pasientene nå at de er kjempeglade for å kunne bidra til forskning innenfor det fagfeltet her. De stiller gjerne opp. Mm.